Hei og velkommen til Tjukkens julekalender, luke nummer 5 den 5. desember. I dag så skal jeg prøve å vafle. Jeg regner med det kommer til å gå ganske greit, men det er pinnekjøtt. Nå har jeg kjøpt sånn pinnebog, som det heter, for jeg liker det bedre, det er mer kjøtt. Så tenker jeg vi bare setter i gang. Jeg har troa på denne her, altså. Jeg har veldig troa på denne her. Og mens vi venter på at pinnekjøttet skal varmes i vaffeljernet, så kan jeg ta dagens bokstav for giveawayen, og det er en K. For å være med på giveawayen, folkens, så må dere komme inn den 12. desember og den 24. med kodeordene dere har fått av meg. Så skriver vi dem inn i streamen, skriver du kodeord i streamen, så trekker jeg en vinner av giveaway. Jeg gleder meg skikkelig, liksom. Dette blir spennende, ass. Hvordan blir pinnekjøtt i vaffeljern, liksom? Kan pinnekjøtt vaffles? Det blir spennende å se. Der var det grønt, så jeg tenker vi prøver. Vi tar ut pinnekjøttet. Nå lukker jeg igjen her. Så var det det å smake på dette pinnekjøttet, da. Som dere ser, det ryker. Og pinnekjøttet fikk liksom en litt sånn derre... Fikk en liten hinne på seg, og det gjorde at det ble litt sånn crunchy. Så det funket veldig bra. Så gjenstår spørsmålet. Kan pinnekjøtt vaffles? Ja! Ja, det kan det. Det var faktisk veldig godt. Fikk den der lille crispy-heten fra vaffeljernet. Funket veldig, veldig bra. Men det var det for denne luka. Husk, lik, abonner. Så ses vi i neste luke i Tjukkens julekalender. Ha det!